Hei, og velkommen til Gale Counter-Strike. Litt dårlig start. Jeg får lure for den 6 måneder har lekt om vi har måttet opp i 7. Da har vi greid det. Vi har vært ute og helt på litt og spilt. Vi har vært veldig godt på. Det vi har gjort har vært det der. Og det. Litt laug. Det er ikke litt mye. Men i dag skal jeg vise deg noe. Se. Wow. Det er masse diamond. Ja, vi har nettopp fått sånn en kondenser. Du, det var over en stack med diamond. Bare en stack og 8 diamond. Wow. Uten ski. Og det var med 7 en diamondblokk som kondenser. Ja, det er ikke skitt. Jeg skal den plassen, så jeg har 2 på sammen. Og 3 på sammen, men jeg får på diamonden. Så denne har jeg da. Jeg skal vise dere hva som er oppi. Hvordan jeg greide å gjøre det? Ja. Så det her. Først starter vi å gjøre sånn. Vi får gjøre den nede. Så starter vi sånn vei der ned. Jeg skal vise dere. Ja. Se. Dette jeg fant det som jeg ikke hadde skytet på. Da er jo ikke skyte heller. Nei, ikke på dette. Det andre skytet jeg på. Det er jo ikke fant dette, men jeg fant det i en kiste. Ja, må du bare slette det, og så kommer det. Du ser, alt de gamle støttene på framtid. Og jeg hadde 2 bomber. Hvis dere trenger en repris da, siden redstone ikke rekker for deg. Hvis man fikk det uten å smut på en kant. Der har vi det. Så, det var alt der faktisk. Sånn. Ja da. Og så har vi lagt det. Det er fint, men det er redstone. Når vi plasserer den her, så aktiveres den. Så går den inn der. Den er laget. Skal vi se her. Ned der er grunnene våre. Jeg viser det. Jeg viser hans først. Der han fått diamonds. Han har fått 9 diamonds. Men det var jo han fått jo dritmye da. Sånn. Ja. Jeg går ned. Ja, nå er jeg på 14. Jeg har fått dritmye. Så har du alt det der og det. Det var renne med mine. Ja. Ja. Så det er det. Ja. Og der kommer en flyvende Minecraft. Sånn. Sånn, ja. Hva kommer det da? Jeg suger med å trodde Minecraft så godt inn nå, vet du. Jeg kommer der. Nei! Nei, herregud, Minecraft med deg. Oi, sorry. Ouch. Ta Minecraft. Nei, det var ikke. Ok, det var litt feil. Ok, her var det noen bøg. Jeg kan ikke se bakken. Er det bakke her, ja? Ja. Det er på bakken, altså. Ja, her er det noen løs igjen. Kommer du lenger med? Så nå blir det tilbake. Og hvis det er det andre, der jeg får noen diamonds, men jeg får noen obsidian.
Ok, jeg tar det på sittene, og jeg har 5 stykker på min kolorkiste. Legg det tilbake. Ja, jeg tenkte det var i bra støv. Ikke lov å gå tilbake. Ouch! Åja, da var den kan der. Sånn det. Ja. Nå går vi ned denne veien. Går det sånn? Går det sånn? Men jeg skal bygge et tre da. Jeg lagde meg kanskje litt stødigere opp. Neida, han er akkurat like. Boom. Det der kan bli varm deres. Men på vanlig legger det ikke sånn her. Nei, det snør. Men vann. Ja, det er godt. Ja, men så skal vi slutte av. Hvorfor måtte jeg gå så raskt igjen? Ok, jeg fant nettopp ut av en syk bug. Jeg kan overleve evig under vann. Awesome. Se, hvis jeg bare hadde den der. Du setter den opp deg, sånn at du var til, slår den vekk, så har du evig buske. Jeg kan se døra sin design, det er hans idé. Ja, men her er mye ting. Lavagolvet. Skal du da inn egentlig på det? Og bak. Det var bare bak. Hvor er det sånn? Matti, gå forbi researcher. Så blir det ikke. Så nydelig da. Se, teper litt med gøyre. Og helt oppe dette fjellet. Det var sykt bøg. Det var så svart vei som fulgte til meg. Teper deg til meg. Hold en skitt. Nå får ikke det med. Martin er inne for 600. Wow! Du må svart. Sånn 2,8 sider. Det liker jeg ikke. Så setter du en kjent. Jeg liker akkurat ikke det. Right. Hva faen? Ikke du står med? Kan det forklare meg det om multiplayer? Jeg aner ikke hva det er. Ja, men det er jo et dritkult hus. Ouch, ouch. Jeg vet det var feil. Det er meg nå. Men jeg er ikke bra. Jeg klarte å overleve meg ett hjerte. Jeg går fra det var det reil. Hva faen? Oi, ok, det var spent på huset. Bare sånn. Hva cheater du? Jeg hadde vondt på sprengt etter det. Jeg tror at det er bare meg bøgg her. Det er ikke så bygd her nå. Fortell meg. Hvorfor er Minecraft-vei åpnet her? Ikke. Jeg ønsker den nøtten. Jeg tror ikke. Så. Nei. Jeg vet ikke jeg ser. Skjuler den eller? Nå skal du øre. Ja, men jeg slutter for her i dag. Jeg håper du subscriber og liker den her. Så.